Svennmoren, den store tømmerdrifta. Utgitt av Aschehougs forlag i 1922. Lest inn for Lydbiblioteket 1971 av Tom Bastholm. Hver høst, så lenge jeg minnes at ende, hadde far min tømmerdrift. I de første dagene etter Mikkelsmessmarknaden var det et svare ståk på garden av folk og hester. Da kom løskarer og tok på seg hogging, og kjørekarer som skodde hester og vølte kjøredoning og skrangla i seler og lekker. Hamrene klinga og sång i smia. Slipestein ylte og kvein under øksekjeftene. Og fram ved buveggen sto neverkuntene, fylte med tung matvare, og kaffekoppen og tobakkerullen øvst under det halvåpne låket. Han far gikk mellom bua og stallen og smia og drengestua dagen lang, og vog ut varer, smidde lekker og kilar, skjefte økser og tinga med karane. Og eg fylte med og dilta etter alle stader, og stunda mot den dagen da eg sjølv kunne få være med og tømmerskogen. Det kom en øksesmed åt grenda, og nye økser vart oppslipte på storstein ved buveggen hver dag. Eg gikk og gnog på en far og ville få ei øks eg òg. Og en dag kom han virkelig fra smia med to nye økser. «Håkken, trur du skal ha disse?» sa han og helt øksene i været. Jeg låste ikke veta det, jeg. Men så veit du, jeg fikk den ene. Han Sigurd, syskenbarnet mitt, fikk den andre. Han hadde stunda så etter ei øks, han òg, og enda han hadde ikke sagt så mykje. Han var yngre òg, han. Og så helt han til i andre stua hjå foreldra sine. Vi vart nå reint storglade båe to, og vi gikk hele dagen og tala om hvar vi nå helst skulle ta på oss tømmerdrift. Vi kunne ikke stanna heime ein dag lenger. Han far slipte å skjefte øksene våre. Slik kunne vi sagt gjera sjølve, men det var ikke så greit å få stunder til alt hell. Og vi måtte nå ruste oss både med eit og anna vi som skulle ut på stordrift. Det tek full hels på loffet, de, sa han far, og ble borte hele vinteren. Ja, vi ville først helst ta på oss et arbeid som kunne vare vinteren ut når vi først skulle bry oss med det. Ellers kunne det være det samme hvar vi var, når vi bare fikk god fortjenest. Det var det vi gikk etter. Han far sto og tenkte seg om ei ri, så ba han oss inn i stua. «Sjå de for sitja», sa han, og vi sette oss og såg ned på hendene våre.